Hei, Erik fra Team Kolibri. I dag skal vi ta en liten praktisk titt på hvordan man bruker en dyp rigg. Men nå sitter jeg ved førerposisjonen, og grunnen til det er at for at du skal kunne bruke en dyp rigg på et fornuftig vis, så er det en ting du må ha i båten først, og det er et brukende ekkolodd. Dypriggen gjør jo at du drar ting ned på dypet, men med det så følger det et stort lodd. Og da må du vite noe om hvor dypt det er, og det er en kjempefordel hvis du også har et helt ok dybdekart i hvert fall, sånn at du vet sånn noenlunde hvor grunner, dypkanter etc. er, sånn at du unngår å kjøre deg fast. Dypriggen bruker enten en wire eller tykk multifilament, altså braid, for å holde dette loddet, og det er sterke saker. Derfor så bør man alltid passe på at man har en avbiter i nærheten når man bruker dyprigg, for hvis du kjører fast loddet på dypriggen, så kan det rett og slett bli farlig, særlig hvis det er litt sjø og litt bølger, så er det som å slippe et anker. Du ender opp med å sitte fast. Så et godt ekkolodd og en avbitertang, det skal være med når man skal bruke dyprigg. Nå skal vi se på hvordan vi bruker dypriggen rent praktisk. Her har vi altså en dyprigg, en manuell dyprigg, som sveiver opp og slipper ut manuelt. Det finnes også elektriske varianter. Poenget med dypriggen er altså å fiske dypere enn det du hadde gjort uten dyprigg. I prinsippet det samme som du gjør hvis du dorger med et blylodd, eller med blyparavan, eller med en dipsy diver. Men med dypriggen så kommer du enda dypere. En annen fordel med dypriggen er at dypriggen baserer seg på et lodd med en utløser som sena er festet i, sånn at når du får fisk, i hvert fall en fisk som er stor nok til å løse ut, så løser sena ut, og du sleper ikke på noe ekstra vekt når du så etterpå skal kjøre fisken. Denne utløserklippa, den fester man i dyprigg-loddet. Som du ser så har jeg en ganske grei avstand, ca. 1 meter, fra selve loddet og til klippa, og det er for at det skal være lettere å få tak i selve klippa når jeg har loddet i vannskorpa på siden av båten, sånn at jeg slipper å vippe inn dypriggen for å få tak i klippa hver eneste gang jeg skal feste på nytt igjen, fordi at det har løst ut, eller jeg skal bytte wobbler, etc. Fra loddet så går det i mitt tilfelle wire til selve dypriggen. Det kunne godt vært grov multifilament, altså braid. Og mellom wiren og loddet så har jeg noe som kalles en snubber. Det er i bunn og grunn en veldig hard gummistrikk. Når man kjører litt bølger, så beveger selvfølgelig båten seg opp og ned. Og siden wire eller tykk braid ikke strekker seg i det hele tatt, så får du veldig slag i selve dypriggen på grunn av bølgene. Snubberen, den tar unna litt av det, den fjærer rett og slett, sånn at ikke belastningen på dypriggen og det du har festet dypriggen i, blir så hard. Nå skal vi se litt på hvordan vi rent praktisk setter ut det vi skal fiske med dypriggen. Da er vi klare til å sette ut i vannet det vi skal fiske med dypriggen. Jeg bruker trollingstenger når jeg fisker med dyprigg. De tåler å stå i spenn i veldig mange timer og har en konstruksjon som gjør at de spenner opp jevnt. Når man ser etter trollingstenger for å bruke med dyprigg, så foretrekker jeg en som er litt mykere i tuppen enn stenger som for eksempel er designet for å kjøre med sideparavaner. Årsaken til det er at der er det lettere å se smånapping, altså napping fra fisk som ikke er stor nok til å løse ut sena fra utløseren på riggloddet. Her må man ha en multiplikatorsnelle. Du kan ikke fiske med dyprigg med en åpen avspillsnelle. Det kommer man til å se hvorfor når vi etterpå skal slippe ned loddet, for da kjører du med, skal vi kalle det åpen spole, altså ikke låst spole på multiplikatoren, og så slipper snella ut sene samtidig som loddet går ned, og det går ikke bra med en åpen avspillsnelle. Du må ha en multiplikatorsnelle til det. Ved riggfiske så foretrekker jeg i utgangspunktet å bruke monofilament. Da er det lett å feste sena i utløseren uten at det løser ut i hytt og gevær. Og stort sett så fisker du med ganske korte snørelengder også når du fisker med dyprigg. Men
kanskje særlig for de som skal fiske veldig dypt med dypriggen. For eksempel fiske etter storskei, hvor du kanskje skal ha riggen ned på både 50 og 60 meter, så det en idé å bruke multifilament I stedet, for da kan du bruke litt tynnere sene, som igjen gir mindre vannmotstand. Og så setter man på en fortom, en toppshot, med noen meter monofilament, som det man bruker mot utløserklippa. Men til vanlig trolling, så snella jeg bruker på dypriggen, den fylt med monofilament. Som alltid, så må man jo finne ut av hva man skal fiske med. Her skal jeg bruke en Apex, et skojern. Og da begynner man med å slippe ut den senelengden man vil ha ute. Som en sånn liten tommelfingerregel, desto dypere du fisker, desto kortere senelengde har du ute. Når jeg fisker på for eksempel 10 meters dyp, som vi skal gjøre her nå I dag, så har jeg kanskje 10 meter sene ute, 8-10 meter sene ute. Du fisker jo dypt under båten, så fisken blir ikke redd for båten I samme grad som når du sleper noe I overflaten, og hvor du gjerne vil ha det du sleper en bit vekk fra båten. Nå den jo uansett 10 meter ned. Og når du da også 10 meter bak, så du langt unna båten, og båten har ikke noe skremmende effekt på fisken sånn sett lenger. En fordel ved å bruke så kort slep som mulig også at da fungerer utløserklippa bedre, og det lettere for deg å se smånapping I stangtuppen hvis du har fått på fisk som for liten til å klare å løse. Da skal vi ta og slippe ut. Da slipper jeg først ut de 10 første meterne, som det jeg skal ha av slep etter riggloddet. Sånn. Da har jeg fått ut ca. 30 fot med sene, og det tilsvarer omtrent 10 meter. Da setter jeg på knarren på snella. Og da jeg I utgangspunktet klar til å sette stangen I stangholderen på dypriggen og feste sena I utløseren på riggloddet. Da må jeg jo få tak I riggloddet. Nå har jeg jo riggen ute, så riggloddet ligger og dypper I overflata på utsiden av båten her. Det innebærer at skulle jeg brukt hendene nå til å få tak I det, så hadde jeg endt opp med å bade. Vi har derfor et snøre som festet mot riggloddet, som gjør at vi kan dra til oss vaieren, og på den måten også dra til oss loddet for å få tak I utløseren. Der loddet, og der utløseren. Så fester jeg sena I utløseren. Og da jeg klar til å slippe ned. Da det en god idé å kaste et blikk bort på ekkeloddet som vi tittet på I sted, og så vite at det I hvert fall dypt nok til å fiske ned på de 10 meterne jeg hadde tenkt å fiske på nå. Og så jeg klar til å slippe ut. Snella frikoblet, men med knarren på, sånn at ikke jeg skal få overspoling på snella og kråkereir. Det siste man bør gjøre før man begynner å slippe ned, det å flytte blikket opp til stangtuppen og sjekke at ikke det blitt surr I stangtuppen. For har du det, så kommer du til å få en liten overraskelse når riggloddet på vei ned. Men her ser det greit ut, så da kan jeg begynne å slippe ned. Der riggen på 30 fot. Da stenger jeg snella. Nå har jeg på grunn av vanntrykket sluppet ut litt ekstra sene fra snella, fordi at båten beveger seg fremover, så det ikke dratt ut sene bare fordi at loddet gikk ned, det også dratt ut sene fordi at båten flyttet seg fremover. Den siste biten av sena, den skal jeg nå dra inn, sånn at jeg får en fin bue på stanga.
da vi i gang og fisker med dyprigg. Det siste lille tipset vi skal komme med sånn helt på tampen her, det ikke stram alt for mye. For hvis du spenner stanga maks ned, så at alt virkelig supertight, og du får på en liten fisk som begynner å nappe og dra i det du sleper på, så ser du aldri at stangtuppen din begynner å smånikke, og så går du og sleper på den der lille tassen av en stakkars fisk i timesvis. Men ved å ha ikke maks spenn på stanga, så klarer du å se at du har vipping på stangtuppen. Så det alltid, når du dorger, lurt å ta opp en gang iblant og sjekke hvordan det ser ut, at ikke du har fått gress eller noe annet på kroken, eller en liten fisk. Men som sagt, ikke spenne opp stanga maks, for da vil du klare å se at det smånapper hvis det har gått på en alt for liten fisk. Da vi klare til å fiske med dyprigg.